Da ser det ut som vi er kommet live her. Da får vi ønske velkommen. I dag har vi en litt spesiell sending. Vi skal, tenkte vi skulle fortelle litt om det norske håndverket vi gjør. Lundeby er jo en bedrift som startet rett etter krigen av min bestefar, og så har min far drevet, og så har jeg vært her 25 år, så det begynner å bli noen år med erfaringer vi har. Så Lundeby er virkelig en bedrift med lidenskap og kultur for å lage kvalitetsprodukter. Og skape nye ting og utvikle ting, og det gjør vi sammen med dere kunder. Så det er veldig gøy. I dag så er det bare å stille spørsmål underveis. Så sitter jeg og Joakim på chatten. Vi tok litt sånn uformelt og filmet rundt i produksjonen vår i går, hvor vi intervjuet litt av, det er kanskje morsomt å få litt ansikter på de ulike menneskene som er bak i de ulike avdelingene, og de forteller litt hva de gjør og sånne ting. Men det her er, ja, for å gi det litt innblikk, det er ingen polert reklamefilm, så det er som sagt bare å stille spørsmål om du har spørsmål til de ulike tingene du ser, eller vi har mer kunnskap eller dybde på det, så gir vi deg det. Målet er jo at vi kan vise deg hvor fine produkter du selger. Dere skaper fantastiske bilder, vi lager fantastiske produkter ut av det, så dere kan levere noe unikt til deres kunde. Det er jo det her det handler om. Dere må ta dere ordentlig betalt for de flotte produktene. Og det er jo noe av det grunnleggende, fordi alt det vi gjør, så tenker vi at det skal vare generasjoner. Vi bruker et pigmentblekk, vi bruker toppkvalitet på papirer, lim, alle materialer er ment for at det skal holde en høy kvalitet, at det skal vare lenge. Vi har selvfølgelig produkter fra det billige til det dyre, men alt i alt så er det på en måte at det skal, ut fra det produktet dere kjøper, så skal det være god kvalitet på det dere har. Og selvfølgelig er jo også en del av pakka her at fordi vi lager det i Norge og vi skreddersyr det for dere, så kan vi tilpasse det akkurat med både størrelser og type papirer. Og, så det er en skreddersøm vi gjør for dere, for at det skal bli mest mulig unikt for kunden din. Så vi ser på dere som, eller vi ser på oss selv som en deres partner, deres forlengede arm, så dere kan levere de unike produktene til deres kunder som dere ønsker. Så også får vi se hvor mye tid og sånn. Altså, en annen liten ting er jo, vi jobber hardt om dagen med vårt vinterseminar. Så nå sitter jeg. Her er det live inne. Så vi jobber hardt med det, så kan det hende vi har litt inside på slutten også rundt det siste vi gjør der. Så Joakim, jeg tenker kanskje vi skal bare snurre film igjen da. Er du på? Kom her, så skal vi ta en titt i produksjon. Da tar vi en kjapp rundtur. Nå er vi inne i en av rommene, og vi driver med fotobok. Så her lager vi masse håndverk. Så her henger velurprøvene på rad og rekke, som er ofte brukt når vi lager rundt boksene. Skal vi se. Så har vi to damer her. Vi har Monica bort på hjørnet her. Her lager du et album. Så her er det. Her er det et fotoomslag. Monica er rutinert medarbeider, kjører både bokblokkmaskiner og kan alt innenfor fotobok. Bak oss har vi en fin forgylleravdeling hvor vi gjør pregingen vår, hvor vi til og med har fått nytt pregesett. Så her ligger gullfolien hvor vi ser student Aurora, Lives baby shower,
akkurat som har blitt lagd. Her ligger klisjeene som designet for de ulike kundene, som ferdig støpte klisjeer som gjør at vi kan trykke på ulike produkter. Inn i skinn og kartong og... Så her det varme og press og håndarbeid som gjelder. Og her driver Jorunn. Kan vi se hva du driver med, Jorunn? Ja, jeg har akkurat lagd en eske. Ja. Boks til et album. Ja. Jeg driver og setter sammen. Ja. Vi må bare stille. Hvor lenge har du vært hos oss, Jorunn? Hvor har jeg vært nå? 35-36 år, eller noe sånt. Ja. Da spørte du ikke om alder, jeg spørte hvor lenge du har jobbet her. Ikke sant. Ikke sant. Nei, det imponerende. Så det her det masse erfaring. Men, og hva liksom din spesialitet? Det er vel... lage album og bokser og... trege, kjøre vinge, ja. Litt forskjellig. Ja. Alt rundt til å lage fine fotobøker. Ja. Det er bra. Hva liker du med jobben din? Nei, det er jo gøy å drive med håndarbeid. Mm-hmm. At det blir fint det vi gjør. Ja. Så det er vel... Ja, det er jo morsomt å lage noe som varer og blir fint for kundene. Ja, absolutt. Tusen takk. Da farter vi videre. Det er bra. Da går vi videre her inn til printavdelingen. Vi kan jo titte kjapt her. Her ligger det stabel med album. Her har vi for eksempel veluralbum. Her det med lasergravering. Forskjellige farger og varianter. Her ligger grunnlaget til Art Nature, som nå skal få et fineart papir på toppen. Alt lagd fra start til mål her på Lundby. Her litt fotolabber. Her storformatavdelingen vår. Så her liksom de store, fine printerne. Kanskje vi får hente Jørn her, som sjefen på printavdelingen. Jørn. Her har vi Jørn. Vi innom printavdelingen. Vi har litt behind the scenes her for webinaret. Så kan du fortelle litt hva vi gjør i avdelingen av de her? Her printer vi bilder på masse forskjellige printere og masse forskjellig fotopapir. Hvor lenge har du jobbet for Lundby? Jeg har vært her i 15 år. 15 år, ja. Så, og hva din oppgave? Det å registrere ordre og printe. Ja, rett og slett hjelpe kundene fra fil til ferdig printa. Det får vi jobbe. Ja, det er bra. Hva liker du med jobben din? Nei, jeg får holde på med foto. Det er jo det som er gøy. Ja, det er bra. Takk, Jørn. Da farter vi litt videre. Her kommer de fine printene ut. Og etter de kommer ut fra printeren, så det jo videre inn her til laminering og montering. Så her, ja. Hvem har vi her? Det er Cecilie. Så hva jobber du med nå? Med laminering. Med laminering. Så hva din spesialitet da? Det vel laminering og montering. Ja. Stort sett. Så det, og hva utfordringen med å gjøre bra laminering og montering? At det støvfritt. Prikkfritt? Ja, prikkfritt og støvfritt, og det ikke alltid like lett. Nei. Men stort sett får det bra. Ja. Kan du vise oss en laminering, en liten demo, eller får vi det her? Ja. Ja. Du forklarer litt av hva du gjør og hva du... Først det å feste laminatet til en plate.
kjører jeg den gjennom valsa. Er det kald eller varm valse du bruker der? Jeg bruker varm valse. Ja. Det er å unngå å få luftbobler og støv. Er du spent? Ja. Om det ble perfekt? Ja. Det vil jeg si er helt strøkent. Det er bra. Takk. Det var fint. Men du kan jo fort forklare når vi først er hos deg, Cecilie. Hva er det for den maskinen du har bak her? Varmepressen man bruker til kaos. Ja. Så når vi skal ha best mulig kvalitet på, da holder du ikke med å bare legge laminat på toppen. Da må du ha noe som smelter ned i strukturen. Ja. Så da er det vakuum og press inn i en sånn koffert som det her, og så får vi perfekte lerret. Det er noe du bare får hos Nubber, ikke rundt og kring. Spesialitet. Ja, det er bra. Vi får til videre. Takk for demo. Skal vi se hvem flere vi finner. Så her kommer det bilder ut. Skal vi se. Så her har vi en dame. Hvem har vi her? Ida. Det er Ida. Ja. Hva driver du med? Jeg driver og lager noen fine kopper. Du driver med kopper? Ja. Så det, hva heter det da? Er det sublimasjon? Sublimasjon, ja. Så da går printer du først på papir, og så overfører vi det med varme, og så forsegler det seg, så kan du vaske det, får du perfekt kvalitet. Men Ida, hvor lenge har du vært hos oss da? Jeg har vært her nesten 3 år. Ja. Men du hadde litt erfaring før du kom? Ja, jeg var hos fotograf Grinna i 11. Ja. Så hva er liksom din spesialitet? Hva jobber du med? Skolefoto og print. Ja. Så har vi masse fine nye linprodukter, så det er jo nytt, ikke bare de i silke, men det kommer i fin linkvalitet. Her er det puter, så da har vi, lager vi trykket på lin først, og så legger vi, fyller vi dem etterpå med putestoff. Og det her er til iPad eller PC og værenett i lin, så det er nye produkter som har kommet inn, som du kanskje ikke visste vi hadde. Nei, vi må ikke glemme, vi har en viktig dame som sikkert mange har snakket med på telefon, så vi må besøke det i hjørnet her. Se her, hvem har vi her? Bride. Og du hadde så god kake med i dag, hvilken anledning var det? Noen sier jeg har bursdag i dag. Noen sier jeg har bursdag. Ja. Da gratulerer vi så mye til Brigitte som hadde bursdag. Takk. Så, men hva jobber du med her på Lundby? Litt alt. Litt alt? Ja. Stort sett telefon, mail. Ja. Men du er liksom hovedsakelig kundeservice. Ja. Og så er du ute og plukker hjelp til litt varer. Der hvor det trengs. Der hvor det trengs. Ja. Så da har du ansiktet på Brigitte. Hvor lenge har du vært hos oss? 20. 20 år? Ja. Ja. Men den danske aksangen henger fortsatt litt igjen. Men da har du ansikt på glite. Det er bra. Dama med ordning og reda. Vi løper videre, vi. Ja. Her har vi en maskin som vi kjører klistremerker og roll-up, men også store lerret. For det er oljebasert. Det heter Solvent Print, og den har en mye mer solid overflate, så gjør at du ikke trenger eller må ha laminatet. Litt lavere fargerom og bredde enn storformatprinterne, men fortsatt en fantastisk printer. Her har vi en gullfolie. Her har vi lagd musikktroféer til Alan Walker, eller vi kan lage gullskilt eller noe til deg. Så det er denne her
skjærer ut i alle mulige former. Her har vi altså en maskin. Det her er jo, vi har mange printteknikker. Når vi skal lage takkekort, så har vi en egen maskin her, som jeg har satt opp for det. Så det er en egen linje for... Så her kan du lage også litt Luna, Lea-album, Sweet Memory og flere kjører vi her, men veldig mye takkekort. Så det kan jo være konfirmasjonskort og bryllupskort og alt mulig. Så det er printing rett på forskjellige kartonger. Så det er god reklame å få et takkekort, så det må du passe på selv. Skal vi se, etter det er kommet ut, så får vi det i hele ark. Det er morsommere å ha en egen maskin for å runde hjørnene. Og så her kommer det ferdig skjært ut, så du får ut med brett, sånn som dere mottar det. Men kommer det ut her av maskinen, rilla og skjært, klart. Se her, jo. Hvem har vi her? Alexander. Ja. Så bra. Ja. Hvor lenge har du jobbet hos Lundby da? Nå er jeg på femte måneden, så snart et halvt år. Ja. Har det vært gøy? Ja, absolutt. Veldig lærerikt og veldig spennende. Mye forskjellig arbeid. Hva jobbet du med før du kom til oss? Da jobbet jeg i fotobransjen, både som fotograf og i fotobutikk da. Ja. Så du ser vi har fint kamerastativ i dag, det er rammelist. Så det er bra. Ja. Men skal du vise oss litt hva du jobber med her da? Ja, akkurat nå driver jeg og klargjør noen rammer til en kunde. Ja. En ordre på 16 rammer. Ja. Så skal både innleggspapir og akrylglass og det meste egentlig. Ja. Så dette er jo noe som skal utstilles i butikken hos kunder da. Ja. Det er viktig at det ser bra ut når det er ferdig. Det er viktig at det ser bra ut, ja. Mm. Så... Og her bruker du til og med herda plexiglass i smårammer, så det blir veldig flott. Det blir veldig flott. Kan du vise oss også hvordan du lagrer rammer, eller? Ja, det kan jeg det. Da henger vi med Alexander her.
Den passportskjæren her er sveitsisk, den heter Gunnar, og det du kanskje ikke vet er at vi både kan selge deg maskinen, eller vi kan levere tjenesten. Så til en del rammemakere har kjøpt Gunnar-maskinen, så det er den beste passportskjæren som faktisk er oppdrivet. Både i forhold til drift og kvalitet. Så da er det legge inn på dataen. Da legger jeg inn målene som kunden har skrevet på ordrene her. Her ønsker da kunden at bildet er 42x59, og så ønsker de at åpningen skal være litt mindre enn selve bildet, da, slik at det ikke hvite kanter kommer rundt på bildet. Da, da skriver jeg inn rammemålene, 50-70, åpninger 42x59, og da minus en centimeter, slik at vi får litt å gå på da, når kunden skal ramme det inn. Da. Ja. Da har du 5 mm rundt til å montere bildet. Er det den nye passporturen vi har nå, eller? Ja, nå bruker jeg den nye passporturen vi har. Ja. Og det som er så fint med den er at du har jo off-white på ene siden, og så har du snow-white eller helt hvitt på andre siden. Ja. Så veldig, veldig fin å jobbe med, og merker det også på bladene på maskinen at den sliter ikke litt. Da kjører vi bare i gang, og så kutter vi den. Her valgte den off-white-siden fram. Mm. Ofte til kunst og sånn, så er det jo litt mer off-white, og foto så er det jo gjerne den hvite. Så det er... ja. Bra. Ja. Takk for det, Ma. Ja, det var hyggelig. Ja. Jeg glemte spørsmålet. Hva er det du liker med å jobbe her, da? Ja, det er veldig mye variasjon, og så er det veldig... med tanke på at det er fotograf selv, så er det veldig spennende å jobbe med andre sine foto også, og faktisk ramme inn og se hvordan produktet blir når vi er ferdig. Ja. Så det er veldig mye. Ja. Takk. Bra, da farter vi videre. Nå har vi kommet til innrammingsdelen. Hvem er det vi har her? Jan Ragnar. Jan Ragnar, ja. Hva jobber du med nå? Nå driver jeg rammeren. Ja. Mye kunst. Mye kunst nå? Ja, mye kunst. Ja. Som skal ut i morgen. Ja. Og hva er ditt ansvar? Mitt ansvar er jo ramme inn. Ja. Det er en av ansvaret. Du er litt beskjeden, for du er jo sjef for hele rammeavdelingen her. Ja. Så... ja. Så det er. Hva er viktig når man skal ramme inn, da? Det er å finne riktig rammer. Og tilpasse bildene, passepartur. Og at det er rent og fint. Rent og fint. Så støv. Forskert. Vi har en egen støvsuger i taket her for å suge for å ha det rent område her. Ja. Ja. Så har vi en egen sånn som vi tar. Antistatisk spray er jo gjerne lurt når man jobber med, så lenge det er mye akrylglas, ja, som vi har lagt inn for å slippe knusingsfar og sånn, så er jo det lurt. Det er veldig. Hva ser du etter nå? Hva er det du passer på? Nå ser jeg etter om det er noe støv og rust på innsida. Ja. Om glasset er rent og pent. Og det er en eikeramme? Mhm. Ja. Det er det. Så hva er det som gjenstår nå for å få en pen innramming? Nå er det så stifte, teipe og oppheng. Oppheng, ja. Flamers-type, ja. Som er, den er diffusjonsåpen, så den puster litt hvis du har glass, ja, så de slipper å få fuktighet og sånne ting. Og så er den ment for å holde over tid, da. Ja. Så skal du ramme inn selv, så kan du også
har vi sånne teipen du kan få kjøpt. Jeg ser ut av stram veier, er det noen grunn til at vi gjør det, eller? Ja, vi gjør det for at du tar alle bunnene litt nærmere veien, og veien har lyst til å strekke seg litt grann. Ja. Har du mange bilder også, så er det vel lettere å få noe henklet på rekke også, hvis den veien er... Det blir lettere å få den riktig. Ja. Innramming. Takk, Ragnar. Vi farter videre. Bra, bra jobba. Skal vi se. Se her, ja. Når vi lager fine album, så må det jo pakkes inn fint. Så her er Jorunn i full gang. Og pakker det fine albumet vi så ble laget i sted. Så her er det først silkepapir. En ting er jo fin presentasjon, og noen tillegg er litt... når man bruker papir og hyssing og sånn, så blir det også litt mer bærekraftig. Så her er Jorunn signerte albumet som vi gikk over i sted. Så da er det et hyggelig kort med at vi har gått over og levert fin kvalitet. Og tanken her er jo at her er det ikke noe teip eller noen ting, så det er enkelt for... For dere å åpne pakka, hvis dere har lyst til å se over albumet før dere lever ut til kunde, så kan dere åpne og ta igjen, og lukke det igjen. Det blir fint der, Jorunn. Ja. Sånn ja, perfekt. Veldig bra. Takk for demo. Jeg synes det blir veldig fin innpakning. Organisk og fint. Det viser at både dere og vi tar et miljøansvar. Så det er 100% lagd fra start og mål på Lundby. Og avsluttet med å pakke det inn i fin silkepapir og papp. Kanskje du skal være med oss videre, Monica, inn på å vise oss hvordan vi lager bokblokk. Bokblokkmaskinen vår, det er en av de tingene som vi har automatisert. Veldig mye annet er håndarbeid. Her har vi en fantastisk maskin hvor vi kan da ta hele arkfoto som kommer ut av fotomaskinene våre. Og så lager maskinen både rill og limer og bretter så det kommer en bokblokk ut. Skal vi se en kjapp demo på det her. Så her trekkes arket inn, det legges på lim. Skal vi se her. Får det lim, kommer arket ut her. Det settes en, der kommer arket ut med lim. Det dras det ned her, hvor det er en kartong som gir stivhet og tykkelse i bokblokka. Så går det videre. Ser du bokblokka begynner å bygge seg side på side. Så er bokblokka bygd. Går den inn i pressstasjon. Står den litt i press her. Og snart så kommer det ut en ferdig bokblokk. Skal vi se. Ikke så mange sider i albumet, men
Et lite og søtt album. Ble strøkken til? Ja, den var bra. Perfekt? Ja. Ja. Så det er en saga 25-25. Med, hvor mange sider var det din? Det var 10 sider. 10 sider, ja. Så det er 5 oppslag. Ja. Takk, takk. Så det er vår bokblokkmaskin. Takk for demo, Monica. Skal vi farte videre? Vi går en tur innom her. Vi har masse lagre, rammeliste, kartong og sånne ting. Vi har sett enkeltlistene, men det tror jeg dere skal være glad for at vi har så mye lager. Det gjør at vi kan ha en høy leveringssikkerhet og høy leveringsservice. Så her, ja. Hei, Christer! Hei! Hei! Okay. Hva var det du akkurat gjorde på den maskinen der? Vi polerer dekser. Ja? Med diamantdekser, så det får bli bra tyter. Ja. Så det er herda plexiglass som vi lager former? Ja. Med CNC? Ja. Ja. Hvor, fortell, hvor lenge har du vært på Lundby da? Ja, jeg har jobbet her som kosmosystem. Kosmosystem? Ja. Du begynner å bli en årserfaring? Ja, det gjør det med det. Ja. Og hva er liksom din spesialitet? Det er vel opererende, manøvrere med maskiner og CNC, kattmaskin. Ja. Litt en litt overmaskin og så gjør det touch. Ja. Så touch, som man kjenner, og kanting. Ja. Ja. Det er bra. Vi har jo mye jobb før vi får ferdigplater, et litt resthus, ja. Bord og kanter, så greier vi å sende på din kjøtt. Ja. Men du, kan du vise oss hva du gjør ellers i avdelingen her, da? Ja, vi er her på en kantlift. Her er jeg, som sitter i brød. Ja. Så det er da. Jeg vet ikke. Jeg har aldri nok en stor kjøtt. Det er så stor og fekk stor på maskinen min. Du kommer inn store plater. Ja, nå er vi her. Ja, kan du ta. Så her har du noen ferdige... Ja, det er min plater, ja. Det er det som tar det mest treverk, og så har vi trekker oss og biter. Ja. Så her er det råplata, ferdig skjært ut, riktig format, og så legger du den kanten til den ønsker. Ja. Kan du lage i spesialformat og størrelse, eller bare sammen? Ja, absolutt. Alle størrelse? Ja, men det er noe som vi gjør nå, nature. At nature? Ja, og fisker vi sammen. Ja. Det er sånn at vi tenker den åpne kjennende. Ja. Spennende. Hva liker du med jobben dine? Det er variert, litt kreativt og veldig godt kollegialt samarbeid her. Så det er veldig bra. Ja. Vi setter pris på deg. Du er en dyktig arbeider. Takk for demo. Og inne fra CNC-avdelingen. Da er vi inne på flatbed og lumenprint. Oi, her har vi Petter. Så Petter, hva er dine oppgaver? Jeg printer på flatbed. Ja. Og litt oppe litt mest kunst og store bilder, men ikke annet også. Hva kan du fortelle oss om disse maskinene her? Veldig bra kvalitet, og kan printe på hva som helst.
Ja. Så når du ikke skal ut fra rull, men på stivmedier, plexiglass, børste alu, hvite alu. Her er en wallplate. Det er altså en, egentlig en sponplate som er i kanter og lager opphengig 10 mm. Nå klargjør du for et nytt bilde, eller? Ja. Så, men hvor lenge har du vært på Lundby? Siden 2007. Ja, så du begynner å få mye erfaring. Hva liker du med jobben din? Det er ganske mye ulike hver dag, og man vet aldri hva det blir for utmaninger og kaos og kontroll, så det er veldig bra. Ja. Flatbed er jo mye prosjekter, det er en del utsmykkingsjobb, det er kunst, det er foto. Ja. Og vi printer jo på mye ulike medier. Så du har to maskiner her, hva er forskjellen på dem? En er litt nyere, ja. Men annars er det ganske samme. Det er flere ferger og litt snabbere hastighet, og den ene litt bedre kvalitet på den andre. Ja. Så vi har litt, så vi tenker på ja. Du har noe rundt på pulten din her, er det... Her har vi et plexiglass du har printet av speilvendt. Ja. Så har du et foto på en hvit alu. Ja. Det er vel for så vidt hvit alu, det med kunstbildene der også. Hvordan er den holdbarheten og sånn på når du bruker UV-print? Ja, så hvis du skal ha utstilling ute eller tørka bildet eller så er det ikke noe fare? Nei, det flytter på alt det blekket i seg selv som du finner. Ja, vi kan jo se når du starter maskin så ser vi jo blekket legger seg på, og da kommer det også blått lys, og det er jo UV-ledden som herder blekket, som gjør at du får en veldig solid og permanent overflate. Den gjør litt mer... Så nå er det meg, også veldig populært. Ja, Manchester United. Bro litt på. Ja. Lag deg lysskilt. Ja. Er det Man U-fan? Stemmer. Og den har du laget her, eller? Ja. Lasermaskin og lett lys og knævering og anti-ukulus. Ja. Kan lage mye rart. Her er det lasergravering og LED-lys. Hva gjør vi her da, Christer? Jeg legger på lyd på touch. Ja. Så har vi en klut og setter det som er igjen rundt litt kant her. Ja. Så pusser vi baksida først, og sen... Framsida och på med lim. Och på med lim, ja. Ja. Så det är lite hantverk på touchen då? Ja, lite grann, ja. Så. Och det här kommer där vi fräste ut på fräsen sen. Ja, det är så visst då. Ja. Fräste ut den där och kantade det på maskin. Ja. Och så är det sista touchen då. Ja. Jag bara fullför det. We'll be right back.
Da var det klart? Ja, det var klart. Så bra det. Da det lim på framsida og ferdig skjært. Ja. Frøkent. Det bra. Så det altså tre steg. Press ut denne, legge på kanter, pusse rent, legge på lim. Ja. Så har vi en annen stasjon. Ja, hvor bilder og sånn blir montert. Takk, takk. Da går vi videre. Vi skal ikke forstyrre med, vi er bare hyggelig å stikke innom og se til Malen, som er ansvarlig for pakking her, så får vi satse på at vi får ut varene. Bra, det var vel siste stasjon, så løper vi videre inn til showroom igjen, hvor vi startet. Her kommer Arvid, han må intervjue. Arvid, vi må ha fem kjappe med Arvid her. Fem kjappe med Arvid. Hva heter du? Arvid heter jeg. Ja. Hva er det du gjør? Sjåfør. Sjåfør? Ja. Så det... Og hva liker du med å være sjåfør da? Varierte arbeidsdager. Ja. Varierte personer du ser hver dag. Aldri en lik dag. Hvor kjører du den da? Østfold, Oslo, Vestfold og Hedmarken. Ja. Så det er du som sørger for at varene kommer ut til kundene? Etter beste evne, ja. Tidlig og sent. Tidlig og sent, ja. Ja, det er bra. Ja, vi er veldig glad for å ha en egen budbil som går på hele Østlandet, hvor vi kan levere til deg. Så nå har du mannen bak som kommer tidlig og sent og leverer varen deres på døra. Så takk til deg, Arvid. Det er bra. Da har vi egentlig vært en rundtur i vår produksjon, hvor dere har fått litt smakebiter fra ulike avdelinger og møtt litt forskjellige mennesker. Og se hvordan de jobber, og det er hyggelig å vise at de gjør et skikkelig håndverk, så du får et unikt skreddersydd produkt til din kunde. Så det håper jeg du kan ta med deg, og være enda stoltere når du selger inn de fine produktene til dine kundene, hvor du får dine vakre bilder, og vi legger kjærlighet og arbeid og håndarbeid for å lage et fantastisk sluttprodukt. Så tusen takk for at du følte med, og så er det bare å komme med spørsmål, så skal vi prøve å besvare det så mye som mulig. Det er mange prosesser, vi legger mye vekt i at det vi gjør skal kunne holde i generasjoner, og alle produkter vi bruker, og om det er teiper eller lim eller materialer, så er det jo tanken at det her skal være et kvalitetsprodukt som du kan være stolt av, og at det skal henge flott og fint, eller være et album som holder, så at det kan bringes videre til generasjoner. Så takk for at du hang på. Så tar vi imot spørsmålene om du har noen spørsmål til vår produksjon. Takk. Da sitter vi her litt grann til på liven, i tilfelle det er noen spørsmål. Så det er bra. Hvis det kommer noen spørsmål, så kan dere jo... skal vi ta dem? Hvis ikke, så kan vi jo informere om at vi har faktisk hatt rekordpåmelding på vinterseminaret 2025. Vi har et fantastisk program, så jeg er ikke overrasket, og vi har noen, ja, så det, vi er veldig stolte og fornøyde med det vi har presentert, og det har tydeligvis sitt respons. Så det er jo fantastisk, ikke bare kickoff for dere som fotografer, at det er nyttår og nye muligheter, men det er en kickoff for oss også. I dag har det sett litt produksjon, men da skal vi, det er nye produkter vi skal klargjøre, vi vil hjelpe dere å ha noe nytt og spennende inn i hyllene, så en ting er at dere kan lære
om business og utvikle den, men det er jo også kult å ha litt flotte produkter som dere kan selge til deres kunder. Det er en god service å levere produkter som er tilpasset hver kunde, så, og i tillegg er det en god butikk, så det er vinn-vinn. Så vinterseminaret, vi har allerede måttet utøke noen av webinarene for å få plass til alle, så det er faktisk en liten inside å gå, skal man inn der nå og velge seg den optimale løypa, for det går mange ting parallelt, så er det lurt å være rast inn og melde seg på der. Skal vi se her, da har vi fått et spørsmål fra Beate Willemsen her. Og spørsmålet er egentlig om vi spør om vi spør om før vi, ja, det ble filmet sikkert noen fra produksjon, og det kan jo være kundens bilder, og det er vel bare brukt internbruk i det webinaret her, og skal vi bruke ting videre til et seminar eller reise rundt, så avklarer vi det først. Så det svaret på det er at det må vi alltid gjøre. Ja, vi skal avklare før vi bruker bilder til demo. Da har vi svart på chat nå. Ja. Jeg regner med at det er begrenset krets som ser den her. Den er jo for dere, våre faste kunder som har logget inn på det her webinaret, så det er ikke noe ting vi bruker som ukritisk. Så jeg håper det ikke lager noen problemer. Har du andre spørsmål, så er det bare å stille. Ikke noe problem. Hyggelig. Så bra. Men det var bra dere hang med helt til slutt. Det er jo en stor produksjon. Det er ganske mange tusen kvadratmeter vi har. Og vi har store varelager, masse maskiner, masse mennesker med masse kunnskap. Og flere, Jan Ragnar glemte å spørre om hvor lenge han har jobbet, han har vært også i 35 år, masse kunnskap og erfaring. Jorunn har vært like lenge, mange, så vi har en erfaren gjeng, men det er også noe nytt blod, som Alexander sa i filmen, så det er litt viktig at det er litt sånn dynamisk, men jeg er veldig stolt av våre ansatte, så det er hyggelig å kunne vise frem dem også. Det er tross alt dem som lager produktene, så det er et teamarbeid, og det er jo noe av styrken til Lundby, at vi har alle avdelinger internt. Vi har proffe folk på printing, vi har proffe folk på laminering, vi har proffe folk på albumproduksjon, vi har noen som er eksperter på preging, og noen som printer på albumene, og vi har noen som er profesjonelle på rammer, og det er liksom hele det teamet gjør jo at dere kan tilby en unik pakke fra et sted, og få det samlet i en sending, til og med kjørt ut av Arvid, som dere også møtte i filmen, så det håper jeg er bra. Så det er bra. Det er bare å sette tommel opp hvis dere var fornøyd med litt behind the scenes fra Lundeby. Så da tenker jeg, om ikke det kommer noen flere spørsmål, så takker jeg for at dere hang på, og så håper jeg å se dere snart. Så får dere lykke til med juleinnspurten. Vi merker at det er litt høyere trykk. Vi er i hvert fall, vi gjør alt vi kan for å være ajour. I dag så dere jo litt for eksempel fra fotobokmaskinen. Den hadde vi litt tekniske problemer. Det er jo sånn som kan lage problemer. Nå har vi gjort masse tiltak for å få den mer strømlinjeformet. Så sånn er det jo hele tiden. Det skal alltid jobbes for å forbedre ting. Det er et kontinuerlig jobb som vi gjør. Både med utvikling av hjemmesider, software, produkter, og vi jobber hardt, og det er dere som er i fokus. Vår jobb er at dere skal lykkes, så dere har fornøyde kunder. At vi gjør det enkelt og trygt å være en Lundby-kunde, det er vår store målsetning. Det er veldig hyggelig å si. Det er tomler opp her, og det er gøy å se.
Så tusen, tusen takk for at dere hang på, og så vet vi hvor vi finnes, hvis det noe mer ønsker eller lurer på. Takk for i dag. Da går vi, logger vi av studio. Takk, Joakim, for god backing på det tekniske. Det hører også med.